The hive is the red of her. Den kommer jeg til å trenge. Was könnte das? Feuerschutz! Verteidigt den Wagen! Was geht so nicht?
rapporten nevnte noe om et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Vi finner politistasjonen. Thank you.
metalldør vendt mot havet. Finne politistasjonen.
Dør vent mot havet. Thank you.
Dokumentene nevnte noe om under bakken. Thank you.
den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Der Karin. Tyskerne oppe på bare tomt vannet der.
Det må være de tønnene. Jeg har ikke mer ammunisjon. Det finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. Ein alle Truppen! Rückzug zur Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen!
verliert, hat er das Recht, traurig zu sein. Ist, dass wir alle im selben Boot sind.
fallet skal til tyskerne. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det er et våpen. Mamma. Ja, monsteret er et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette er en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ja!